For første gang på 17 år har det blitt lagt fram en samlet energimelding. Det kan en trygt si var på tide, og det måtte altså en blå-blå regjering til for å klare det. Meldingen handler om mange viktige tema. I mitt heimfylke Sogn og Fjordane er kraftproduksjon og kraftutbygging svært viktig. Det gir store inntekter, og det skaper viktig sysselsetting. Jeg er svært glad for at regjeringspartiene og samarbeidspartiene tidlig i arbeidet med meldingen varslet om at en gikk vekk fra å sette ned en ekspertgruppe som skulle se på konsesjonskraften og konsesjonsavgifter. Konsesjonsordningen har store økonomiske betydninger for mange kommuner i Sogn og Fjordane, og dersom en ønsker kraftutbygging og mer kraftproduksjon, må vertskommunene ha en del av den verdiskapingen som vannkraftutbyggingen gir opphavet til. Det var også bra at de borgerlige partiene slo fast at dagens konsesjonsordning fungerer etter intensjonen. Det skaper ro og stabilitet, og det er bra. En annen sak som også er viktig i mitt heimfylke, er at det skal være høve til å få konsesjonshandsamme kraftutbygginger i verna vassdrag, som skal være flaumdempende for å hindre store skader og tap av verdier og menneskeliv. I oktober 2014 var det en stor skadeflaum både i Odda, på Voss og ikke minst i Flåm i Aurland. I bygda Flåm var 13 bostadhus totalskadda. Skadene kommer opp i nærmere 250 millioner kroner. Det var også svært nær på at flaumen tok menneskeliv. Aurland kommune har ønsket å sikre elva med overføring av vann fra Flåmsvassdraget til Aurlandsanleggene. Det har en ikke fått høve til så langt, med særlig tilvisning til at det er et vernet vassdrag. Det er derfor svært gledelig at det nå blir åpnet for flaumsikrende tiltak også i vernet vassdrag. Aurland kommune har dokumentert at det er stor risiko for nye flaumer som kan true liv og helse. Risikoen er også økende med bakgrunn i klimaendringer og økende ekstremnedbør. Det er fullt mulig å gjøre utbyggingstiltak som sikrer utsatte områder. Det er mindre reguleringer som i svært liten grad går utover verneverdiene, men har stor flaumdempende effekt. Det sikringsarbeidet som er utført etter flaumen i 2014 har kostet mer enn 100 millioner kroner. Og det vil ikke hindre en ny stor skadeflaum. Det viser analyser fra Multiconsult og Norconsult. Det er bare flaumdemping som gir effektivt tiltak opp mot 40% reduksjon av flaumstørrelsen. Dersom man ikke kan dempe flaumen oppe i vassdraget, vil det kreve dramatiske tiltak om det er mulig, for å sikre store verdier for næringsliv, jernbane og bosetnad i Flåm. Med den åpningen som nå er semje om, kan flaumdempingstiltakene i Flåmsvassdraget og andre utsatte vassdrag bli realisert. Det betyr at en sikrer framtiden for de som bor i utsatte områder, som nylig har opplevd svært dramatiske hendinger.